her, så er det den marsjen som den amerikanske marinen, som er symbolet for deg. Og vi hadde besøkt av et par amerikanske damer på Løringen, så hadde han Max her i høst. Eller i går? Eller i går? Ja, hvor du skal ligge. Hun heter Toppetsvinterenningen, Bukesmark. Men i hvert fall, disse to damene, det har begge to, det har hatt. Det er menn i marinen. Så de satt faktisk med litt sånn, hæ? Synger dere den? Hvorfor det? Og da måtte jeg til å forklare at jo, teksten på norsk, den handler om hvordan sangen gir samhold og fellesskapskjensle og vennskap. Og da kom så, ja, men det gjør vi på engelsk. Ja, så da vet dere det. Da skal vi få lov til å avslutte med det som ja, kan glede seg til i hele kveld. Landkjenning. Og med det så sier vi tusen takk for at dere har vært et sånt tålmodig og fantastisk publikum. Og håper at det er så mange som mulig blir med oss ned til kaféen etterpå og feirer litt det. Oh, yeah.
den störste kun kan hyllas. Blir min trost och stärk som grunden stiger en från ökelrymden. Om den når naturens höjde fält av hans